fiender forut. Trengte den her. Überanlagen, tote Schafe, zerstörte Panzer, ausgebrannte Lastwagen, verkohlte und umgerissene Bäume mit Löchern von Kugeln und Granaten. Und Staub. Überall Staub. Es war wie das Ende der Welt. Das war der Witz. Wirklich furchtbar. Thank you.
Större än jag trodde. Natasha. Solveig? Mamma?
Da hier, oder her? Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du. Vi er nødt til å stoppe det.